er vi i Kragerø Action Park, og her holder Vestmar idrettslag til med mekkeklubb, mekk og snekk. Her er vi gutter og jenter fra 3 år, som er yngst, opp til 50, for fedre og mødre er også med. Og her skrur vi på forskjellige ting. Påhengere, go-karter, små biler, noen snekkerer. Alt fra båter til Ola-bil. Vi har søkt Sparebankstiftelsen Skagerrak om midler til blant annet port og varmepumpe. Og diverse utstyr til å drifte klubben med. Det har vært helt nødvendig for at vi skal kunne få med også de litt eldre ungdommene. Så de kan få inn litt større kjøretøy, og vi kan drive helårs. Det betyr mye at vi har fått den støtta. Det beste med å være her er jo å kjøpe go-kart for å mekke på ting, lære. Jeg synes det er en veldig fin gjeng. Få nye venner og sånt da. Det er jo bra. Her på mekkeklubben kan man gjøre litt forskjellig. Det jeg liker best er å skru på go-kartene. Jeg får lære noe nytt, og det er spennende. Min bakgrunn er lærer, og jeg ser et behov for at de som trenger noe annet enn den vanlige idretten, som er litt spenningssøkende, at vi kan ha en arena hvor de kan lære under trygge forhold. Det er et veldig godt tegn at foreldre er med barn. Det er ikke sånn at de dropper av barna her, men de er med og skrur og maler og det som skal gjøres. Det er veldig fint at Lars Børre har det her. Det er en veldig fin gjeng her, og det er veldig, veldig fint å være her på mekkeklubben.